Og så plutselig så begynte føttene mine å trippe litt bakover, så tenkte jeg, nå faller du. Og det gjorde jeg. Pang, sa det, så falt jeg på den ene siden. Liv Tufte er en aktiv pensjonist, som er glad i dans, venninneklubben og å gå på tur. Hele bevegelsesfriheten min og alt, det er jo null og niks. Så det har skjedd mye som jeg ikke kunne vært med på. Da den spreke pensjonisten falt og skadet seg, ble det slutt på aktivitetene. Det som først ble tatt for å være en kneskade, viste seg å være hoftebrudd. Etter operasjon og sykehjemsopphold skal Liv nå begynne på hverdagsrehabilitering. Hverdagsrehabilitering innebærer intensiv trening i 4 uker. Treningen retter seg mot konkrete mål som den enkelte selv bestemmer. I Livs tilfelle er dette å gå på tur, være med venner og gå i trappene. Første trinn er hjemmebesøk av ergoterapeut Sondre, fysioterapeut Mette og hjemmetrener Monica. Hverdagsrehabilitering det er for de som har hatt et fall i funksjon, som ønsker å komme tilbake igjen til det de gjorde før. Vi spør alltid hva som er viktig for bruker selv. Det kan være alt ifra å kunne ønske å lage seg middag selv, det å komme seg ut av en seng, eller det å kunne dusje selv. Liv hadde et ønske om å komme tilbake igjen til der hun var før dette fallet i april. Hun ønsket å kunne gå på tur igjen og møte venner. Det å kunne komme seg ned trappen, det var veldig viktig for Liv at hun fikk det til igjen. På første treningsdag skal Liv gå ned trappen og hente avisen. Dette er første gang i trappene siden hoftebruddet. Vi øver på dagligdags gjøremål, for dette er det bruker ønsker å øve på, og det de ønsker å komme tilbake til der de var før. På dag 5 er bevegeligheten allerede bedre, og på dag 10 går Liv alene ned trappene. Dette er jo strålende, da. Er det det? Disse her fysioterapeutene som kommer hjem til meg, de krever mye sammen, men de får jo litt igjen av det også. Så de er ikke sånn at de gir etter. Du skal gjennomføre det på den og den måten, selv om jeg sier det. Jeg orker ikke. Du orker, sier de. Og det gjør jeg. Jeg kan gå og legge meg selv. Bare det er jo en fantastisk ting. For det kunne jeg ikke når jeg var på sykehjem. Da måtte jeg gi beskjed både når du skulle på toalettet, og du skulle opp om natten for eksempel, så måtte du ringe på denne øre klokken. Så jeg er veldig selvhjulpen. Det var et stort fremskritt også. På dag 17 i treningsperioden skal Liv for første gang gå alene til butikken og møte Monica. Vel 3 uker etter de første stegene i trappen skal hun på sin første handletur siden før hoftebruddet. Helt fantastisk. Nå er det nesten et halvt år siden jeg har vært ute og handlet. Men jeg finner heldigvis frem. Det gjør jeg. Jeg fikk ikke noe på tingene selv. Fremgangen til Liv har vært helt fantastisk. Hun har jobbet kjempetøft hver dag. Hun har brutt noen grenser. Jeg har møtt henne lenger og lenger vekke. Hun har blitt utfordret på å gå lenger og lenger for hver dag som går. Liv går i dag opp til Gamlehaugen og helt opp til slottet. Det i seg selv er jo en prestasjon av henne. Jeg er veldig stolt av det. 21. oktober. Ja. Lenge siden jeg har vært her. Jeg hadde ikke trodd at det skulle gå såpass fort når det først begynte å røre på seg. Først begynte hun å se hjemme. Hun sa at vi skal komme på tur bort til gamle øver med to lager. Det var noe trolig fint. Jeg har kunnet ta min egen tur og bort. Ta venninne med meg, så har vi lunsj her borte. Jeg er veldig glad.